Hele 10 personer har omkommet på verdens høyeste fjell, Mount Everest, den siste uka, ifølge nyhetsbyrået AFP. Noe av årsaken skyldes lange køer, som gjør at klatrere risikerer å få høydesyke og fryse ihjel. Lørdag morgen landet kameratene Thomas og Håkon på Oslo Lufthavn, etter at de nådde toppen den 16. mai. Vi kom jo begge ned fra toppen på den 16. mai, litt ut på dagen. Og så får vi da beskjed fra våre ekspedisjonsledere at de har hatt et redningsforsøk da, på primært en person fra Kina. Og så går de opp til 80.400 meter, skal prøve å få ned fra han fortsatt i livet. Og så merker de at det sitter en tellkar der, en inder, som sitter der oppe. Og de får redda begge to ned. Men av ulike årsaker da, så skjer det at han ene faktisk fryser ihjel på utsiden av sitt eget telt, som rett borte fra oss da. Og den beskjeden får vi, og det noe med å se en ekspedisjonsleder som akkurat har vitnet noen på en måte dø da. Det er et sånn uttrykk i ansiktet som bare helt sånn sinnssykt iskaldt og emosjonelt på samme tid. Så merkte jeg også, når jeg begynte å nærme meg Camp 4, det den høyeste campen da, på vei ned fra toppen. Du begynner å bli så trøtt, og så setter du deg ned for å ta en pause, og så begynner du å sovne da. Det veldig mange som også, de har faktisk dødd av rett og slett å sovne der, og så begynner du å bli kald. Så får du hypotermi, og så kan du dø av det da. Så det er da man må passe på. Du setter ned, sånn, skal ta en pause på 2 minutter, og så blir du settende i 2 år. Litt sånn stand. Det skjedde faktisk akkurat med, vi møtte på turen igjen for ikke så lenge siden en dame i camp 1, som var også veldig sliten ut da, så det var litt sjokk over at hun gikk opp, men hun kom så opp til toppen, gikk ned, skulle sette seg ned på 8400 meter, liten pøse, og sette deg fortsatt. Men samtidig så merker vi det, vi har utrolig respekt for fjellet og prøver å være ydmyke med fjellet. Vi har overhovedet ikke noen verdensmestre på det vi driver med her, men samtidig merker vi i basecamp når vi møter folk at det utrolig mye forskjellige kompetanse og ferdigheter. Og det definitivt mennesker på Everest som aldri burde vært der. Kan du da beskrive følelsen av å nå toppen? Hvordan var det? Det var surrealistisk. Det er det som er greia, det er derfor jeg spiller musikk der da. Det er fordi at ord kommer kort, rett og slett. Man kan ikke beskrive det, altså du kommer opp og Også skal man beskrive å nå et mål så tydelig, ikke sant? En ting er å drive et firma og komme på en måte i pluss med regnskap og alt det her. Men det her er såpass et konkret mål. Du kommer på toppen, boom, det ferdig, det over. Og det ganske sånn emosjonelt øyeblikk. Men stuntet med saksofonen kostet litt ekstra. Det er nok uten tvil den mest smertefulle musikalske opplevelsen jeg hadde i mitt liv. Det starter bare med at du tar av i oksygenmasken, og så får du nesten ikke pust. Og så skal du prøve å begynne å blåse, og så har du en saksofon som er av metall, ikke sant? I en 30-40 minus, som blir ganske kald. Så det ble noe litt sånn froskade hit og dit, og diverse, men fikk gjennomført.